frosted chocolate. Maybe it's 3 a.m. Had you on my mind. It's not the first time we've gone through this. Spist opp. Jeg glemte andre lista. Oi, oi, oi. Det er en stund til. Bare jeg vet ikke om jeg skal ha på GPS eller ikke. Vi kan jo veien til Nordby. Ja. Jeg kan jo. Mente du ut av Oslo? Ja. Let's go! Ja. Men nå kan hende at det kamera bare... Ja. Bang. Ha det kamera. Eller, ha det you guys. Er du sikker på at du vil det nå? Du, jeg blir litt redd for det kameraet nå. Ja, jeg skal passe på det snart. Bare gjøre nesa mi litt mindre rød. Sånn. Det var mye bedre enn et feil. Prøv å få litt mindre rød nese og litt mindre svart under øya. Det er grønt. Ja, men jeg følger med på deg. Det er det som er problemet. Blir du distrahert? Ja, fordi det kameraet kommer til å bli ødelagt. Det kommer ikke til å bli ødelagt nå. Men nå går det jo ikke an å kjøre ned der. Du kan jo kjøre ned til høyre der. Jeg trenger så tid. Hva sa du? Ja. Det skulle jeg... Ikke i dag da, fordi det regner. Men det er jo åpent i dag vel? Ja, ser du ikke det? Men det er jo så få. Det regner jo. Ja, men... Yes. Hva? Se på skjermen. Oi! Den så mye bedre ut enn min, som fargemessig. Men jeg visste ikke at det var rødlig. Har du bacon på? Mm. Jeg ble veldig med. Det kjøttet er så stort. Har du to kjøtt? Ja, jeg tror det. Men det min kjøtt er jo likevel en kjøttgjender. Det er også sånn, det er jo inni kanskje. Men hvis vi tar på den en gang og kjøper mest. Det tror jeg egentlig ikke orker hele. Oi. Vil du ha den? Ja. Ordentlig orker jeg da. Den var veldig god i begynnelsen. Det var ganske lite bacon på. Den ble liksom litt lei. Den var veldig mettende.
Her skulle jeg egentlig kjøpe Colorista Washout hårfarge. Jeg hadde det ikke inne, men jeg kunne kjøpe det og få tilsendt kostnadsfritt hjem. Mulig det kommer en video på det også da, senere. Red Bull. Kofferi. Jeg hadde tenkt å smake sånn, men de var sjukt dyre da. Oh my god, hva er det? Karamell? Ja, det er sånn. Are you happy with my stabbling? Ja, det var veldig fint. Jeg hadde lyst til å prøve pop-tarts dritlenge, fordi de har det jo i alle amerikanske food challenges som jeg ser på. Men det var jo ganske dyrt, så jeg fikk bare kjøpt en smak. Frosted Frosted. Nå må du se om det er noe der. Ledig. Ikke ledig. Nei, jeg mener klart. De hadde bare to smaker da. Are you excited? Ja. Og så må du holde kameraet nede der også. Ja. Det lukter sjokolade. Tørre av. Nei. Ser du ut? Det var ikke så godt. Det var skuffende. Jeg får da lyst til å smake de andre smakene da. Men jeg tror ikke jeg kommer til å gidde å kjøpe det i Norge og Sverige. Siden det var så bra så dyrt, og ikke så veldig godt. Det smakte jo ikke vondt, men skuffende. Jeg tror kanskje faktisk at unga vil like de da. Veldig rar
smak, og det var liksom pappaktig. Ja. Det er jo veldig lett å lage noe som smaker bedre enn det her, bare. Det var det, en pose brownie. Smaker tusen ganger bedre enn det her. Det er veldig rar ettersmak, da. Jeg skjønner ikke, men spiser de det som godteri, eller spiser de det som kjeks, eller kake, snack. Eller? Ja, det er jo kake, da. Men nå er jeg drittørst, da. Jeg fortsetter jo å se på den skjermen, da. Jeg ble veldig skuffet over dette, og da må jeg liksom få lov å ta litt godteri. Dere føler jeg har kjøpt for mye av energidrikket. Egg er kjempesunt. Jeg så bare at det stod toffee på den. Ikke det med nøtter i Brasil. Jeg tenker det er noe god. Fader, det er masse nøtter inn. Det er veldig små biter av de nøttene. Så det er fint. Det tar jeg en til. Karameller er alltid best med minst to. Kjøpte sokker på den som er ut. Jeg tenker det var veldig søte. Og på Rituals. Jeg kjøpte det var litt refill. Til body lotion. Dritsmart, da. Her er godteri mitt. Vi kjøpte ganske kort i etter vi hadde spist, så jeg var veldig mett. Det var nok smart. Ellers hadde jeg sikkert kjøpt dobbelt så mye. Den har akkurat kommet ut av Sverige, så da skal vi vel dra hjem, tenker jeg. Og så leverer bilen. Klokka er jo faktisk 11 over 6. Vi dro litt før 11. Det er veldig vanskelig å slutte når vi først begynner. Ja. Hva har du kjøpt det? Jeg har kjøpt det veldig lite da. Men kan du forklare meg hvordan det der funker der borte? Jeg tror kanskje man skal vente til det blir grønt, men... De trafikklysene... Nei, jeg fikk ikke høre det godt, ja. Du må vente til det blir grønt. Det var jo veldig rart. Men... Ja... Fordi den er jo før man kjører frem. Ganske mye proteinbærer. Og en god del energidrikke, som det også kommer smakstester av. Så husk å abonnere, så får du med deg det når det kommer. Takk for at du så på denne videoen. Snakkes.